Ja, Energi Plus, som 50% eid blant annet av Østa, har kontor her på Røros. Energi Plus har da valgt å etablere seg sammen med dem på kontoret her i Kirkegata 4, for å tilby våre tjenester til rørosingene. Sol er jo veldig inn i tiden, og vi har jo fantastiske forhold til å produsere energi på Røros med solceller. Så vi vil være tilgjengelige på Røros for å kunne svare på spørsmål og kunne bidra til at kundene selv kan få produsere sin egen strøm. På grunn til at de fleste her bor på en vidde og ikke har høye fjell som stenger sola ute, så er det ganske lang soltid på Røros. Ja, det er riktig. Topografien på Røros er jo sånn at det er mye soltimer. Og vinterstid så har vi også en del produksjon av strøm. Så ikke minst det her med temperatur. Vi er jo ganske kaldt på Røros som kjent. Og for solceller så er det veldig gunstig. Røros har sånn sett en bedre forutsetning for å produsere strøm enn eksempelvis i Spania, hvor det er varmt. Og skal det montere strøm, så må du ha montør med på laget, og det har du rett og slett ordnet i form av samboerskap her. Ja, vi har et partnerskap sammen med vår eier, Østa Elektro, som da allerede er etablert på Røros. Fortell litt om hva samarbeidet går ut på. Vi på Østa, vi monterer anlegget, kobler på strømmen, og Energi Plus, de prosjekterer og selger anlegget. Så vi er sammen på alle anlegg, og det fungerer veldig bra. Er det noen spesielle begrensninger på Røros i forhold til å montere solceller? Nei, begrensningene er egentlig på det elektriske anleggene på byggene selv, og selvfølgelig takflatene, som sagt begrensning på hvilken størrelse du kan ha. Ellers så er det mer muligheter enn begrensninger på Røros.